Välkommen till en ny video på min kanal. Yellow och välkommen till en ny video på min kanal. Vi sitter här med en stua med massa tak, så ljuden är kanske helt promo. Prima. Så grunden till att jag lagade den här videon här för det har dålig samvittighet. Jag har dålig samvittighet om för egentligen mest mina egna följare och docker som faktiskt brukar tid dockers på att faktiskt se på kanalen min och på att se på innehållet mitt, som faktiskt är det är något av det som ger mig mest glädje i hela världen. Det är docker faktiskt. Så nu har det ju stormat bra. Särskilt efter den sista videon jag la ut för sån. Det är inte många timmar sedan den kom ut. Det blev jag har ju löjet till allesammen. Jag har löjet till Dagbladet och Löper. Och jag har löjet till docker. Jag prövade att få det till att se ut som att jag baitade Mats Hansen till att lage en story, eller lage ett inlägg om mig för att promotera den nya låten min. Och det värsta av allt, det är inte så långt från sanningen, för jag huskar jag tänkte det när vi lagade det där, för det var ju uppenbart i mina ögon och i alla de som var där sina ögon humor. Vi brukar också sitta och runka varandra på den måten och vara sån, vi är världens bästa. Alltså, för alla mina följare och alla docker som följer med, så är det ju ganska uppenbart att det är humor och att vi inte. Men så sker ju det som alltid sker, att han Mats tar det lite sån ut av kontext och framställer det lite sån dumt. Vi sa herregud, men det var ju ment till mina följare och jag fick ingen reaktioner från mina följare på något annat än att det var gøy. Det var inte så att alla var sån. Ja, de har jeg har jo besøk som de sitter i et annet rom og jobber med noe greier. Men det var ikke sånn at det var ikke sånn at vi tenkte at det var ikke sånn at mine følgere sendte meg meldinger og var sånn, å ja, dere skulle vært på den 17. mai-greia til Dagbladet. Eller at mine følgere var sånn, fy faen, dere er kokke. Ikke sant? For folk tar humoren, det er jargongen. Alle har sin egen jargong. Og jeg spiller jo litt på og tuller jo litt med det her og har smyselt litt og ditt og datt. Og, ikke sant? Egentlig så er man jo en usikker gutt inni der, ikke sant? Men liksom, det var humor. Det var ikke et forsøk på selvopphøyelse. Men jeg hadde kanskje ikke lagt ut hvis jeg var edru da. Når det først skjedde at han Mats la ut det han la ut og repostet det til sine, han har vel 400 000 følgere med meg på Instagram. Så når han la det ut, så ta den fyllangsten du kanskje har kjent på i livet ditt til vanlig, og så ganger den med 10.000 da. Og da er det sånn at du sitter og ser sånn, ok, hvordan skal jeg ikke se ut som en idiot her? Eller sånn, du ser ut som en idiot uansett kanskje, men hvordan kan jeg i hvert fall få profitert på det? Og det er sånn, jeg har fått veldig mye stygge meldinger, og folk er sånn, ja, du er avdanket, legg opp, slutt med det. Og så er det sånn, ja, det begynner jo å bli en stund siden jeg har vært på TV, det er jo det. Og hva skal man gjøre da? Jeg lager masse innhold hver uke til folk, og det er folk som ser på, men det er klart at en del av gamet er jo å få oppmerksomhet. Og når jeg først fikk det fra Mats, og det ikke selvfølgelig var planlagt sånn som jeg sa det var i ettertid, så tenkte jeg, da skal jeg i hvert fall prøve å snu det til noe positivt for meg selv da. Og jeg tror helt ærlig ikke at han Mats og alle andre er sånn, ja, vi ser den er fake.
Det er fordi dere har lyst til å se at den er fake. Dere har lyst til å tro at jeg er en idiot. Akkurat som at det var så sykt mye negative kommentarer på at på selve videoen da. Jeg er jo den, altså helt ærlig, det er jo filmet dagen etterpå, selvfølgelig. Men folk snakker om noen munnsår og sånn. Jeg har ikke munnsår. Det lurer jeg faktisk på til dags dato hva det snakker om. Jeg har tørre leppe, og så er det sånn svarte. Faen, nå ser det ut som munnsår igjen. Så jeg har ikke noe sår, men jeg har sånn tørre leppe. Jeg har aldri hatt herpes i hele mitt liv. Jeg vil bare klare å gjøre det da. Men det er sånn at at det liksom skulle være noe bevis, det vet jeg ikke. Men også, ja. Men jeg måtte bare stage det så bra vi kunne da. Jeg har litt dårlig samvittighet om for han Aksel, som jeg bor med, som har fått masse styggmeldinger. For at han var med i videoen. Og her kommer vi over på den litt mer seriøse delen. For jeg klarte på et eller annet vis å blande det at jeg pranket han med litt mer legitim og seriøs kritikk. Som jeg synes at vi ikke skal... Altså... Kritikken var like reell, selv om pranken var fake. Og særlig når det kommer til det at han Mats ikke er klar over hvordan makt han kanskje har, eller han er kanskje ikke klar over, eller eventuelt enten så han ikke er klar over, eller så påtar han seg ikke det ansvaret som for eksempel en avis ved samme følgermasse må forholde seg til. Han... Mats blandet veldig mye humor med legitim kritikk. Altså, det han la ut av meg er jo egentlig bare humor. I forhold til for eksempel det han la ut av Mario, som var sånn... Altså, både samfunnskritisk og sånn etisk, mye mer... Så, altså, det var mye mer en kritikk av en person som notorisk brøt reglene i samfunnet. Kritikken mot meg er jo egentlig bare at vi ikke hadde bakkekontakt på den storyen. Men folk behandlet det liksom ikke så forskjellig, for forfølgeren til Mats, så tror jeg ikke det er like lett å skille mellom kritikk og humor. Fordi det var helt greit det han la ut til meg, det var jo relativt gøy, faktisk. Og i hvert fall svarene han kom med i dag, eller da, i går da, var jo veldig morsom da, synes jeg. Og jeg synes også at det er morsom. Men fortsatt så er det sånn at... Du har et uttrykk på engelsk, jeg kan oversette til norsk, altså det å være anklager, dommer og bøddel skal man jo helst unngå. Det er det man har i diktaturer. Fordi at en person skal ikke sitte med så mye makt. Og det er en grunn til at vi har vært varsom og PFU og sånn her i Norge. Og at avisen og journalister må forholde seg til det, og at en journalist skriver en sak, og så går det til desken som må vurdere det, så går det til redaktøren. Sånne ting da. At han Mats trenger ikke forholde seg til virkeligheten. Han kan vri på den fordi at det skal være humor. Fordi det er jo komedie, ikke sant? Så han trenger ikke forholde seg til hvor sant noe er, eller hvordan nyanser det er i det, eller har denne personen søsken, har denne personen familie som har kreft, og så er det siste de ser at barnet deres blir hengt ut. Altså det er liksom ting, jeg sier ikke at det nødvendigvis er sånn, men det er et ansvar han har. Han når ut til så utrolig mange mennesker, og jeg tror ikke folk skjønner for en makt han har. Og den makten er på en måte, han Herman Flesvig har den samme makten, men Herman Flesvig bruker han jo bare på å lage morsomt innhold til folk. Og han Mats lager også morsomt innhold, men han lager det på bekostning av folk. Jeg tror liksom kanskje ikke at folk helt skjønner hvordan det kan oppfattes for en person som... Kanskje særlig da en avdanker eller deltaker som er på tur ned her i livet. Og så kanskje sliter med depresjon eller angst, og så får de Mats Hansen på nakken, og så er det plutselig liksom tre ganger så ille. Og for eksempel hvis du har blitt straffet for et eller annet, eller si du har kjørt for fort, eller kjørt i fylla, eller et eller annet, så får du din straff av politiet utmålt på lover som vi i samfunnet har blitt enige om. Og straffen står da i stil med det du har gjort galt, men straffen ved at han Mats Hansen tar deg er på en måte verre enn
Altså, jeg tenker på... altså, jeg fikk et forelegg for å kjøre kollektivfeltet. Ikke sant? Det var knille. Men den bota kostet 5500. Hvis det hadde gjort at alle de følgerne til Mats Hansen, som ofte er ganske forferdelige, mot de han rettet kritikk mot, hvis de hadde skrevet til meg og vært noen barnemorder, hvis det var noen korrelasjon mellom det og det å kjøre kollektivfeltet, så tror jeg liksom at da ville jeg heller ha tatt 10 ganger bota enn å på en måte ta den påkjennelsen da, hvis jeg sleit eller var syk eller noe sånt. Nå har jo jeg da på en måte sagt at jeg aktivt forfulgte å bli hengt ut og sånn. Og det var jo bare tull. Jeg fikk rett og slett bare utrolig mye, ikke angst, det blir feil ord å bruke, men jeg fikk fylleangst for noe vi hadde gjort, som egentlig skulle være. Det skulle ikke tas på den måten det ble tatt på, men når det ble sånn som det ble og Mats la det ut, så var det bare utrolig flaut, og det var jævlig dritt. Jeg tenkte, hvordan kan jeg spinne det her i min fordel? Og jeg er utrolig lei meg for at jeg på en måte har prøvd å lure dere som faktisk følger med på kanalen min, og som liker meg, eller jeg håper i hvert fall det. Fordi denne kanalen skal ikke handle om ting som er fake, den skal handle om hvor jævlig gøy jeg ofte har det med mine venner, og min familie, og min kjæreste, og liksom sånne ting. Det skal ikke... Jeg blir ikke å gjøre noe karriere ut av å finne på pranks, da. Så det er jeg faktisk lei meg for. Og så er det sånn at veldig mange blir å si sånn, ja, nå krøp han til korset fordi han måtte og sånn. Jeg føler ikke jeg må en dritt. Altså, ingen kan bevise at den videoen ikke var ekte og sånn, men jeg har bare fått veldig dårlig samvittighet utover dagen for det her, og så har jeg gitt han Mats veldig mye bensin på bålet, så han kan ta meg. Det er for så vidt fair game der. Men det er jo litt sånn, du vet hvordan det er. Han har jo vært mye på meg og særlig broderen i det siste da. Og jeg vet ikke, alle dere som har søsken vet jo kanskje hvordan det føles da, når noen, hvis noen er slemme eller kødder med, eller med noen du er glad i da, ikke sant? Og det er jo sånn, vi blir jo forsvarer hverandre uansett hvor fett det dumme den andre fyren er. Og der jeg også kanskje kan være sånn, jeg bare, Erlend, burde ikke du merke det med annonsen? Og så er han sånn, nei, men jeg har betalt. Så jeg er sånn, ja, men det ser veldig dumt ut. Så på en måte, jeg har jo satt og ventet på at det her skulle komme, ikke sant? Men han Mats først tar det, og jeg føler han faktisk er en hykler, fordi han skriver ikke reklamen, han selger merch. Og så skriver, og så genser og sånn, og så sier han, nei, men VG får faktisk, nei, det er VG som får pengene, ikke han. Så jeg er sånn, men du blir jo lønnet av VG. Og så skrev han ikke en gang reklame på boka si, før han Erlend sa det i media, at han ikke skriver det. Og etter det så han skrev reklame hver gang, så fyren er jo ikke feilfri selv, men det er det at det var så jævlig kult. Jeg husker det fortsatt før alt det her startet for min del med reality-deltagelse og sånn. Jeg husker fortsatt hvor kult det var når han hadde 40 000 følgere og drev og beefet med alle bloggerne og han slo oppover da, ikke sant? Men nå er det jo på en måte greia hans å slå nedover. Han vil jo aldri lage noe på en Stian Blipp eller på noen vi har jobbet med i VG. Altså det er liksom bare, i så fall så er det veldig lettbent humor. Han tar liksom frittstående, gjerne avdanket influensere med null fremtid og skal kritisere det. Det er sånn av og til prøver han seg på Sofie Lise, men hun er jo et lett mål. Hun er jo en ung kvinne med silikonpuppa og silikon i ræva. Selvfølgelig er det... Det er ikke så vanskelig å ta av det. Så jeg synes på en måte han er dobbeltmoralsk, og han er ofte fake. Men ja, det... Jeg var i hvert fall ikke smart nok til å lure. Det kan man jo bare innrømme. Men mest av alt så er jeg dum fordi at jeg prøvde å lure dere som faktisk ser på kanalen min og gir meg grunn til å fortsette, liksom.
Som jeg har snakket om før, så har ting endret seg ganske mye i livet mitt, og det er det her jeg vil gjøre. Jeg har lyst til å opp jevnt nå over ganske lang tid, og som dere ser, jeg sitter med rosa hår, jeg har laget sang til en katt, og jeg har funnet på en prank mot Mats Hansen, og da prøver jeg virkelig hardt, og jeg jobber mye, jeg bruker mange, mange timer hver dag på mye av det dere ser. Så jeg håper liksom at dere synes det er fett. Dere tilgir meg for noe feilskjær i sjøen. Jeg vil ikke være en generisk, kjedelig norsk YouTuber. Jeg vil gjøre kule ting. Jeg vil pushe grensen litt. Men jeg vil ikke lyge til dere. Så that's my thing today. So yeah.